Jo lads, hva skjer? Og vi kommer tilbake til en kinda ny serie som kommer til å skje på kanalene til... det er meg her. Vi har også med oss Fosok, du kan si hei, Tarjan. Bayern Kampe! Og vi har med Gumpe, jobben Nick. Yo! Og vi har med også med Deilig. Bayern. Så dette er en serie, dere har kanskje sett de folk her på online før, siden vi er nabobarna. Fosok! Det er serien vår heter, og den går ut på at du skal få 100 wins før Pupils League 2, eller 3 mener jeg altså. Uten et eneste tap, og vi skal gjøre en challenge til hver eneste episode. Og som du ser nå, så filmer vi på min kanal. Neste episode kommer på Tarald sin kanal, så vi må gå og sjekke ut han, hvis du har lyst til å se den. Så kommer link neste episode igjen på Markus, og det går en rundgang. Så kommer episoden her, cirka en gang i uka på hver sin kanal. Eller to ganger i uka på hver sin kanal, så jeg håper dere liker den serien her. Gjerne gå og sjekke ut alle andre, bortsett fra Lumpe, siden han driver med YouTube. Så ser vi dere i gamet, så yay, let's go! Så vi er back, så første video på serien. Det er sånn at vi må laste opp hver eneste episode, og der vil vi gjøre first try uansett. Så første challenge, folkens, det er gomme shop, så vi alle skal bruke, altså det som heter old shop da, eller gomme shop. Så ja. Jeg pick X. Jeg ser det. Jeg kan ta med kobbebe. Daniel, kom bort der! Daniel, kom bort til vanlig! Nei, 104 mikro også, tror jeg. Nice. Det er 141, folkens, for kobbe på siden av bed. Og for de som ikke vet det, så... Åh, 104 da. Ja, 104. Ja, Bendik... Jeg tror 104 blir best å ta ved sin abed. Jeg droppet ikke. Nei, fordi 104 kan du hoppe bak der. Jeg vet det, men jeg tenker på liksom, hvis de kommer... hvis de bare bygger høyt opp, sånn, så 104 blir sikkert... Vi kommer sikkert over det, mest sannsynlig. Ja. Du har begge krakker. Nei, jeg suser da. Fordi jeg liksom... Da tar du bua, Daniel. Ja, da jeg tar bua. Jeg tar med blocks. Okay. Vi får det her til, altså. Vi får first try. Husk, dere har på gommershoppen, ikke sant? Nice. Ja, jeg gjør det like raskt som PO-shoppen da. Eller nei! Ikke like raskt, men... Jeg glemte det, da. Så det er for dagen. Så dette blir, det blir liksom som serien med challenger. Bare vi gjør det med... Vi gjør liksom challenger pluss... Du gjør det med fans, kan du si. Det blir en challenger pluss hvordan vinner egentlig. I ja. I blanding. Pluss roll to etter annet, siden vi skal tape et eneste game. Ja. Og dette er line-upen dere kommer til å se under Pupils League 3 også, vi fire. Ja, det blir også. Ja, hvis det blir noe annet da. Men i så fall, dette blir line-upen, og så får vi håpe at vi ikke blir... at vi får en fair kamp da, mot de vi møter. For å si det sånn. Oi, jeg har respektet glitch da. Åh, oh, wow. Ah, den er skjønt. Allerede. Ja. Og jeg spiller å snipe personen som er borte. Bare pass på deg, du, Markus, du har bow, så... Jeg synes det er vanskelig å speedbulle på, liksom, Puhia, siden jeg er vant med å skifte. Ja, da var det jeg faktisk... Derfor er det en annen NCP her. Nei, jeg mente jeg er vant med å slå. Ok, jeg har skjøtt... Ja, bruk fort, så kan du gjøre det. Lol, jeg får KD. Nice, jeg får KD. Åh, good fight, folkens. Så ser det som vi klarte å vinne første episode med challengen Old Shop, aka Gommershop. Så hvis dere har lyst til å se neste episode, så kommer den til å bli spilt av på Tarjans kanal. Så den kommer til å være på Tarjans kanal i morgen, så gjerne gå og sjekke den ut da, folkens, så ses vi. Peace out, yay! Yay! Suck my fucking cock before I shove it!